Ja, det er kvart på tre, kvart på tre. Quarter to three, yes, yes, yes. Er du i gang med sommersesongen, Ola? Ja, det går så det drøm her inne nå. Fina været har vi, og masse kjekke turister, ja, så vi har det kos, ja. Ja, du er helt lenge til du vil bli pensionist, du, eller? Nei, men nå skal jeg reise på krus på lørdag, du. Skal du skal opp til Leningrad. Ja, skal de legge ferie og går du, eller? Ja, hvis Gud vil, så går det. Ja, vel? Når du ikke er der? Ja, for håpa det, for håpa det. Ja, de får det til de andre uten at du er... For håpa det, vi har kjefen her og fine damer der. Kjefen, ja. Ja, kan de selge billetter og snakke utenlands? Nei, men jeg har med maskinhand, vet du, så det går nok bra. Så det er gratis der når du er vekke? Ja, jeg vet ikke. Er det mange i dag som venter på deg? Å, ja, vi skal gjøre god dag i dag. Ja. Er det, ja. Hvordan har det vært til nå i år? Ja, ganske bra. Det har vært så flott vær, vet du, så det har vært ganske bra, jeg må si det, ja. Så det er, ja vel, så da du ser for deg at, jeg tror du er ferdig etter du er 80, eller?